blitt enige om det. Vi har ikke sett bra ut i preseason. Samtidig så har vi jobbet mye med det mentale i laget og blitt enige om hva vi skal gjøre før kampen og spille som et lag. Og det synes jeg vi gjør i dag, og kjempe for hverandre. Gratulerer med et poeng. Jo, takk. Takk skal du ha. Det sier Tobias Bøkeøye. To målskårer. Tor Ole, du har høydepunktene. Det har jeg, og det var Bodø Glimt som åpnet best i kampen, men etter hvert så kom Rosenborg sakte men sikkert inn i det. Og etter et par svære muligheter, så er det Tobias Børkeheie da, som setter 1-0 fra distanse. Klokkereint ned i lengste hjørne, så kryper den inn bak Nikita Haiki. Over i andre omgang, Amal Pellegrino mot Erlend Dahl Reitan. Dahl Reitan er på foten til Amal Pellegrino, dermed straffespark som Pellegrino tar selv og setter ned til høyre for Andrea Hansen. Sikker straffe og 1-1 på Aspmyra. Bodø Glimt i sin beste periode i kampen fikk til mere vendinger etter hvilen. Her kommer Wemba Ngomo og finner på bakre stolpe Runar Espejord, som får nok fart i headinga si til å tre den forbi Andrea Hansen. Dermed 2-1 Bodø Glimt. Men Rosenborg kom tilbake nok en gang. Imponerende hvordan de kontra gjennom hele kampen fra Tagset hele veien over motsatt til Dahl Reitan, og se på Tobias Børkeheie når han iskaldt med innsida bare slenger den i lengste hjørne. Det er lekkert av Børkeheie. Det har ikke vært noe drømmeoppkjøring, Markus Henriksen.